wo harre kastliche Kron und Münd. Von unten er et Vingeslag fra en sommerfugl i Kina, som styrer sesongen her oppe i nord. For oss været et sjansespill. Derfor kan vi liksom godt la et myntkast bestemme hvor vi skal reise på Ten River Strip. Jeg velger regnet, ikke sola, men iskalle dråper som gir liv til elver. Du fluefisker? Går du ut når det regner? Ut for å vente. Vente på at det skal slutte å regne. For når det stopper, det da det godt å fiske. Visste du at lyset fra månen bruker ett minutt ned til oss? Og at det tyngdekraften hun sender, så bestemmer om du får fisk? Og vet du at solen bruker 8 minutter gjennom det bekmørke himmelrommet? Men her oppe i nord tar det 7 måneder før strålene blir varme nok til å jage snøen vekk og lokke våren fram. De er naturens kardinaler, månen og sola. Og sammen med et myntkast styrer de vårt fiske. Og når isen går, løyves det igjen i Norge. Det vår og en ny sesong med Ten River Strip.
tida, da drømmene som vokser store gjennom vinteren, skal testes mot en ny tid og andre erfaringer. Og på sin måte skriver våren de første linjene i dagboka fra årets sesong. Våren er festesmørning for nytt håp og skaper et godt drøs til kaffen og bålet. Derfor er våren mer enn bare et middel mot skaresnø og nikkersadel. Turen til Rena i mai er både obligatoriske og kalde. Elva er blant de fineste på Østlandet. Og i mai er det lite folk her. Med rusten teknikk, forfryste tær og våryre her, er disse turene rett medisin for fiskesjuke fluefiskere. Årets første, det var en jævlig fine her. Og vårturen til Rena gir ofte fisk. Fy faen, det galt. Oppglødd og varme av tanken på at fiskesesongen endelig er i gang, sklir våren over i sommer uten at vi merker det. Kveldene blir røde. Inne blir ute for oss. Vi legger klokka vekk. Og den mekaniske tida byttes med døgnrytmen fra månen og sola. Tennriverstripp er endelig i gang. Men når månen henger så i bøy, med ryggen krummet mot jorda, advarte de gamle at han ofte kaster ulykke over deg så tilfeldig er ute i sommernatten. Det var deilig. Endelig satt den. På tørt da. Etter en fine vår eksploderte sommeren. Det ble varmt, voldsomt varmt. Og døgnfluene, de klekte akkurat når de selv ville. Jeg fant et vak rett her ute. Som jeg overprøvde å fiske på i stedet, men jeg sluttet av vaken og vaket litt igjen. Jeg mistenker at det er her. Men vi får se. De fineste døgnfluene gredde likevel og lokke en og annen fisk opp til overflaten. Men fiske var vanskelig. Og flaksen ujevnt fordelt. Herlig! Hva føler jeg nå lurte du på? Jeg føler glede. Bare glede. Jeg ønsker det var nøret da, men det er en sik. Det er for godt. Men hvorfor bry seg om månen når solen skinner? Når solen stråler, er det jo ingen
som tenker på månen. Bortsett fra han da, så fikk fiskelykker for mørket av måneskyggen. Yes, men det jo ikke fisk her, så da får vi bare flytte oss da. Nei, det en 1,6 da. Hva det den eneste? Det jo ikke fisk. Jeg så den ikke. Det ikke fisk her. Vi går. For han tenker, månestråler, varme, ingen. Og lurer på om det plass til to i sol. Skal du ha med en hovn her? Nei, men du trenger en kaffe. Det ikke morsomt. De ser pene ut, den der. Tryselelva er vår elv. Heimen til to rekende fanter på jakt etter fotfeste. Og faste fisk. Hun er en brukselv av den gode, gamle sorten. Så vanligvis ser jeg nåde til en uheldig fluefisker. Det løye med det. Når fiskelykker forsvinner, innser du det med en gang. At utbytte blir like høyt om du holder deg hjemme. Men der vil ingen være, når alt håp er ute. Faen! Der var jeg ikke forstått. Det er bedre å være med elver enn å sitte inne og spekulere i gamle overtro og forbannelse. Det er tross alt bedre å la seg irritere over hans hovere og ha mer flaks enn han har godt av. En såkalt ræva fiskedag, så jeg ender opp med å fiske småhar. Men lykka kom ikke av seg selv. Står et par langs kanten her. Så ser vi om jeg greier å ta de da, i hvert fall. For vanlige folk må arbeide for sin egen framgang. Vi får se da. Kanskje det smeller på en 2 kilo sørret. Rikdommen kommer gradvis og i små porsjoner. Og sånn lever vi, opp og ned langs Klarelva i Trysil. Jakter på balanse i rekneskapen. Og øre, den gyllene, livskraftige Trysil-øren. Men forbedringer kommer bare i små doser. Det forstår deg med innsikt i livet. For det ligger alltid et håp i et tilbakeslag. Nei! Nei!
Som regel er det midlertidig og et tegn på framgang. Og trøst å få være at det finnes knapt finere plass enn Trysilelva om du først skal miste fisk. Man skal ikke klage på fisk. I hvert fall ikke etter man har slitt i en stund. Oh, ja. Motgangen tross alt framgangen, sier jordmor. Grass is greener on this side, are you ready? I slutten av juni det dags igjen. Vi pakker sekken og reiser fra Hvilusæter. To veker på tur, på et leit etter nye vassdrag. Alltid vore opp den måten. Og sånn ble det værende. Drevne til tilfeldige elver med aldri å fiske. I jakt på anstendighet og likevekt. Og godt skal det bli. For det alltid vore sånn at en av oss trenger å komme seg vekk. Vekk fra heimlige vatten og uflaks. Over på den andre siden, der hvor graset kan være litt grønnere. Og som regel finner vi noe. Ofte småfisk. Men hva gjør vel det når vi ute og på tur? For vi reiser ikke for å komme frem. Vi reiser for å komme vekk. Vekk til strømnakker vi aldri har fisket. Jeg tror det står fire fisk i Norge. Eller det var tre, fire. Fisk her ute i vatten som sånn. Så nå må vi vente til neste torsdag før fisken tilbake, tror jeg. Man har skremt det så her. Det sikkert sånn der firkant der inne, sånn spisse, sånn skjærer av duten. Det ser perfekt, vet du. Gode gamle knytter det holder. Det så kanskje litt liten ut, men det var nok fordi at jeg bare holdt det så tett i kroppen. Fine plass dette her. En riverstripp, ass. Det å stoppe med sånne elver som dette her, det så... Det ligger der. Trangdalen forever. Eller det sånn? Nei, det sånn. Nei, sånn det. Nei, sånn er det. Kjør med en liten hund, jeg, så det blir bra å vake det ferdig der. Da synes jeg at døgnfluen større enn fisken. Og når skjebnen ikke strekker deg hånd, må du gi flaksen en sjanse. Sånn at du kan glemme det som ligger bak. Men strekker deg etter det som ligger der fremme. Sånn den riverstrøm. To som vil vekk fra en stund. To med en retning, men uten en plan. Og i år peker retningen mot nord.
til Trøndelag. Og ser vi noe fint på veien, tar vi en rast. Ser vi et ørevag, slår vi leir. Ja! Ja! Yes! Fy faen. Fy faen. Fy faen, det var deilig. Det så deilig. Det så deilig å være ute. When the wind blows and the windows are closing, you let the world know what it's been has been. There's no so manly. Well, you're a good man, quite the best man, a real fine man.